møt Navimov. En virkelig automatisk robotgressklipper som har fordelen av å ha virtuelle grenser. For å gi deg et enklere liv og befri deg fra styret med å legge kantkabler. Navimov sitt eksakt navigeringssystem, Exact Fusion Location System, EFLS, gjør det mulig å oppnå en nøyaktighet ned på centimeternivå. Både robotgressklipperen og antennen mottar signaler samtidig for å oppnå høyest mulig presisjon og posisjon. Denne presisjonen koordineres ved hjelp av flere integrerte sensorer. Du tegner en virtuell grense ved hjelp av Navimov-appen for en rask kartlegging av din gressplen. Navimov-appen lar deg også lage små justeringer i kartet du allerede har tegnet tidligere. Du kan enkelt legge inn forbudte områder i appen, som for eksempel rundt en trampoline eller dine hagemøbler for å unngå disse. De forbudte områdene kan enkelt tas bort i appen hvis du skulle gjøre endringer i hagen. Takket være EFLS-systemet, så klipper Navimov i et systematisk mønster for å unngå at noen områder blir glemt. Navimov endrer klippemønster mellom hver enkelt klipp. Alt for å få den perfekte gressplenen. I 2023 lanserte Segway Vision Fence, et intelligent tilbehør som hjelper Navimov håndtere enda vanskeligere situasjoner. Under utviklingen ble produktet testet og trent i en rekke virkelighetsopplevelser. Dette har gjort det mulig for Vision Fence å enkelt kunne gjenkjenne og identifisere ulike objekter i hagen. Kameralinsen har vid vinkel, som gjør at den kan styre unna eventuelle hindringer og situasjoner. I mer krevende områder og ved svakere GNSS-signaler kan Navimov også bruke Vision Fence-kamera for å holde seg innenfor angitt område som skal klippes. Navimov er bygget for å kunne utvikle seg og sørge trådløst for at du har den siste oppdaterte programvaren installert. I den prisbelønte appen kan du enkelt styre din gressklipper. Hvor som helst og når som helst. Du justerer også enkelt klippehøyden i appen. Navimov er vannresistent og har et IPX6, og du kan enkelt rengjøre alle deler med vannslangen. Navimov er utstyrt med en optimalisert navmotor, som gjør at den lett klarer 45% helling. Med Navimov behøver du ikke velge mellom en perfekt dag eller en perfekt gressplen. Velg et liv uten begrensninger.